Hei og velkommen til den første adventskalenderen. I dag skal Anders Gullarsen spille på gitar, og jeg på armhule. Og dere skal gjette hvilken låt vi spiller. Og sine første advent så kan dere få et lite hint. Fornavnet til artisten rimer på juice. Ok. Ok. Det var første verset. Ja. Andre verset.